Right to speak, Mr. Christian Jürgen Gieder. Floor is yours. Thank you very much, Mr. Ambassador. I will do my speech in Norwegian, so prepare it in Norwegian. I hope it's okay with you. Ubegrenset makt i hendene på begrensede mennesker leder alltid til ondskap, skrev Aleksandr Solzjenitsyn, en av de sterkeste kritikerne av Sovjetunionen og kommunismen. Holocaust under naziregimet har blitt det fremste eksempelet på ondskapssatte system av mennesker med ubegrenset makt. En kommunistregime har også millioner av menneskeliv på samvittigheten. For oss i Norge Hitlers grusomheter kjent. Men vi mindre kjent med grusomhetene til Josef Stalin, Sovjetunionens diktator gjennom 30 år. Det historikere som mener at tallet på Stalins offre 20 millioner mennesker. Det ufattelige tall. Nå vi samlet for å minnes alle de millionene som mistet livet under den store hungersnøden i Ukraina, kalt Holodomor. I løpet av ett år har forskere funnet frem til at mellom 7 og 10 millioner ukrainere ble drept av det sovjetiske regimet. Våpnet var mat. Åstedet var Europas kornkammer. Det var en menneskeskapt hungersnød. Dette var ren ondskap. Det en påminnelse om at vi alle må stå opp mot regimer som kynisk bruker mennesker som middel for å nå sine mål, eller som har som mål å utrydde mennesker. Vi må holde frem at alle mennesker selvstendige individer med selvstendig verdi.